Hjertelig velkommen nok en gang til festivalens kirkekonsert. I år er det ikke første konserten, for vi hadde også en konsert i går. Men jeg håper at dere får en hyggelig kveld og en fin musikkopplevelse. Og så håper vi at værgudene skal stå oss litt mer bi etter hvert. Men i hvert fall, ha god fornøyelse og ta vel imot Trond Granlund med band. Så stor, jeg alene her.